You know I have a veil all covered up to myself. It's always there. Now they wanna know, how does it feel? Gonna let it show. I'm happy to entertain and share with you. It's hard to say how your own thoughts can hurt you. I'm gonna let them stare. They feel like me out there. So welcome to the show. Bring out all the lights. Let it shine on you. We're together here tonight. Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to my life. I know I have my flaws. I pay the price, but I'm grateful. You're letting me be myself, the good and the bad. Yeah, yeah. I'm gonna let them stay. They feel like me out there. So welcome to the show. Vel gjennomført. Det var mye trøkk her, bra intensitet. Ja, trøkk en ting, men det jo dynamikken og i en låt som i seg selv liksom full av trøkk, kan du si. Da. Så det å få spensten til samtidig i det, det er helt avgjørende. Det var veldig bra. Ja, bra. Lena? Ja, det var en utrolig kul opptreden. Jeg synes dere utfylte hverandre så bra, både høyt og lavt. Men jeg kjenner vel kanskje at det som jeg imponerte meg veldig med det da, Jorunn, var at du klarte å ha... Du kjørte på, og det var full power, men samtidig så hadde du en ro. Så hvis jeg, som det valget jeg heldigvis ikke skal ta, så kjente jeg at det var... Der jeg ble liksom sittende og se veldig på det. Jorunn, når du drar på, så får jeg enda mer bakhårsveis enn det jeg allerede har. Men den der MJ-viben, ass. Jeg heller litt den veien her til Sebastian. Han vokste opp med Michael Jackson, elsker han. Men så var det en eller annen veldig uanstrengt greie Jorunn hadde. Hvor hun kunne gå uansett hvor hun ville. Så jeg hadde gått for Jorunn. Men det altså da Morten som sitter med nøkkelen som skal... Dere må skjønne litt forskjellen på disse to, fordi at sangstemmen hos de forskjellige er jo satt ikke i det samme leie, så at Jorunn her er mer naturlig komfortabel i det, er i utgangspunktet å regne med. Jorunn, det er stor sang i deg, altså. Så er det Sebastian som har en veldig høy, veldig lyst stemme,
Så derfor det hele tatt mulig for han å bevege seg inn i det feltet her. Men han var en anelse usikker om han skulle gå dit når vi foreslo dette her. Jeg hadde lyst til å teste ut det. Jeg kan rote meg bort ved å gå frem og tilbake mellom dere to, for at dere virkelig... Men Morten, nå må vi få et valg her. Hvem tar du med deg videre til knockout? Jorunn eller Sebastian James? Akkurat nå så velger jeg her i kveld Sebastian. Sebastian videre til knockout. Det helt vilt. Det litt vanskelig å forklare egentlig hvordan det føles. Men det sykt. Det betyr at Jorunn nå kan stjeles. Ja, løp!